Drangedal. Jeg vil gjerne komme med en appell til alle snille og slemme mennesker der ute om å maile, ringe eller skrive til Drangedal kommune, til Mattilsynet, regionalt på Telemark, på Bø, til fylkesmannen i Telemark, og gjerne noen lesebrev til avisen også, og be om nåde for meg og pusene mine. Jeg har fått avlivningsvedtak på over 200. Men da alle sammen er i god stand og i godt hold, harmonisk levende sammen, det kan både vise her og vise andre steder. Men både Drangedal kommune og Mattilsynet har jo altså besluttet å ta livet av alle sammen. Men jeg gir beskjed om at miljøet i huset er både under forbedring, luktproblemet til utvendig er også tatt hånd om, og alle pusen skal etter hvert ut til adoptivforeldre og fôrverter. Så jeg oppfordrer alle, som sagt, alle snille og gode mennesker, og slemme også, om å gi beskjed til disse nevnte instanser, og be om nåde for oss, og de gir oss mer tid, trekker tilbake avlivningsordren, for jeg klarer ikke å fungere hvis jeg har drapshusler på mine barn over meg hele tiden, som heller ingen andre ville gjort. Og jeg har altså funnet fram selve urkatten, som denne her igjen er representanten for. Jeg kaller det for snøkatt. Skipskatten er en hybrid mellom snøkatt og vanlig huskatt. Og jeg har aldri tatt fram eksemplarer som har en ren tommel. Og smalheten. Den skal bli registrert som snøkatt. Felis borealis, og vil etter hvert bli anerkjent som stamformen for alle tam- og rasekatter. Jeg har fått originale gener. Snøkatten lever fremdeles vild i heiner rundt her. Og derfor jeg ikke ville publisere. Jeg frykter at jeg skulle starte fangsterjakt på dem, på grunn av sjeldenhet eller enda ikke registrert i jobb i fredningslover. Men nå er katta ut av sekken. Det er en ny art. Og det er opphavet til alle våre tamor og raskatter. Kapler igjen. Jeg måtte hjelpe meg å berge livet på pusene mine, så jeg fortsatt i fremtiden kan ta meg en liten kattevask med kremfløte. Så det er som vi alltid gjør når vi ikke har noe varmt vann. Da har vi mye varme i vaskemaskinen. Kremtopping, altså, det er bare kult. Selv om jeg har 200 katter. Dette kan du trygt prøve hjemme, barn.
så rent som man blir skikkelig peeling dette her. Så de kjipe. En unik opplevelse. Vi er inne nå, eller? Det er resten av pappa sitt. Thank you.